Ja, der fikk vi et lite glimt ifra Hallingskarven, vet du. Er det ikke fint? Det er veldig lekkert. Ja, nå har jeg besøket Lisbeth og Jomar her. Som sagt så var dette ifra Hallingskarven. Det er nydelig der oppe enda. Vi har snø enda, og vi håper på at den snøen varer til påske. Sånn at det blir noe skifør i påsken der oppe. Men som sagt nå så har vi besøket Lisbeth og Jomar, og dere er med og hjelper til litt oppe på Hallingskarven. Men jeg synes det er veldig ålreit å høre vitnesbyrd, det da, hvordan folk har blitt frelst. Lisbeth, jeg spør deg, hvordan er det du ble frelst? Altså, jeg har blitt oppvokst i en kristen familie, og jeg tok imot Jesus, men hvordan skal jeg få sagt det? Jeg har vært frelst hele mitt liv. Mm-hmm. Og gikk på søndagsskolen, og speideren og yngres. Og midt i tenårene så gikk jeg litt grann ifra, og så kom jeg tilbake da jeg var rundt 17 år. Mm-hmm. Og det opplevde jeg som en soloppgang. Mm-hmm. Da kjente jeg virkelig at Jesus kom inn i livet mitt, og var virkelig altså. Mm-hmm. Det var helt fantastisk. Og han har vært der senere. Mm-hmm. Amen. Og så var det vi snakket om litt ut i sted, at da har livet bare vært dans på roser. Mm. Nei, det? Det var det ikke på noen måte. Nei, jeg sier at det er liksom det, da man tenker at ok, Jesus har kommet der, og han er med og hjelper oss igjennom forskjellige saker og ting som vi er med om i løpet av livet. Mm. Jomar, har du vært frelst hele livet? Nei. Nei. Det har jeg ikke, men jeg har alltid vært en søker. Mm. Men det tok tid med meg, lang tid. Opp og ned, inn og ut, overalt. Lytt aldri til ordet hans. Men han var der hele tiden, det kjente jeg på meg. Hele tiden. Inntil jeg kom inn på evangeliesenteret da. Mm-hmm. Lenge er det siden? Ja, første gang i 97 var jeg inn der. Da begynte jeg å komme det som han har sagt hele tiden til meg. Men så dette du igjen da, du klarer ikke å stå, ikke sant? Så dette du, og så, nei, vi prøver igjen, ja. På igjen. Så var det inn igjen, og så prøvde igjen. Men så er det ut igjen da i verden da. Mm. Og der blir du stående så alene. Du har jo ingen til å gå til og sånt. Hadde jo ingen menighet til noe sånt. Så datte vi igjen da. Mm-hmm. Og så var jeg nå inn i en liten tur til, da, så restet jeg meg igjen. Og så siden har det gått bedre og bedre og bedre. Ja. Det er det som er så fint, at han er med og hjelper oss og støtter oss gjennom de tøffe tingene, og så hjelper han oss opp igjen. Man kan falle, ikke sant? Men det er ingen skam å reise seg og gå videre, ikke sant? Så det er det som er herlig med Jesus, at han er der hele tiden. Ja, og det var du snakket om, du hadde gått på søndagsskolen. Og ja, det var jo, vi var ikke gamle. Vi kunne ikke være mer enn 4-5-6 år. Mm-hmm. Så jeg har bare et lite glimt av det. Ja. Da har allerede satt seg et frø. Da var jo aldri det sådd. Uten at jeg visste noe. Ja. For når jeg begynte å komme opp i tenårene og sånn, så synes jeg det var så deilig å sitte og høre på radioen, mm-hmm. før i TV-en og sånt. Mm-hmm. Og det var en sang som jeg satt og hørt mye på, og det var Makt i de foldende hender. Mm-hmm. Og da følte jeg en sånn varm strøm som gikk gjennom kroppen. Da kunne det ikke være noe annet enn Herren. Herren, ja. Amen. Og så liksom det jeg tenker på som kommer til meg, ikke sant? Altså, det han har begynt, det er han villig til å fullføre, ikke sant? Mm. Og da tenker jeg på at mange av oss altså, har opplevd det med søndagsskole og sånne ting, ikke sant? Og da har jo på en måte Gud lagt et frø i oss, og det han har startet der vil han fullføre. Ja. Amen. Og det tror jeg også er ja, så når foreldrene mine døde og sånt, du sto der alene og du visste ikke hvor i livet du skulle gå og sånn, og så da hadde jeg en hund og vi gikk tur, mm-hmm. og plutselig så hører jeg en stemme som sier,
du skal videre. Mm-hmm. Og jeg kikker opp i lufta og inn i fjellet og ut mot sjøen og ser ingenting og skjønner ingenting. Men i ettertid så har jeg jo snakket med flere kristne som sier at det var Herren. Mm-hmm. Amen. Så, men så snakket vi litt om det at man har ikke noen menighet om man går der alene. Man har fått oppleve det at Jesus har flyttet inn i hjertet, og man ønsker å få et fellesskap med andre som har opplevd det samme, og så er det kanskje vanskelig. Man kan gjerne gå i en menighet hvor man går på møte på hver søndag, for eksempel, og så har man ikke noe fellesskap utenom. Og da tenker jeg, det som jeg også vil litt fram på nå, det er jo dette med hallingskarv og sånne ting også, ikke sant? At vi, dere er jo med og hjelper der oppe, og det er jo kanskje en av grunnene til at dere ønsket å komme opp dit, var jo for at dere ville ha et fellesskap. Det er også hjelp til å gjøre noe, gjør noen ting, og i et kristen fellesskap, gjør noen ting. Og det har bygget meg veldig opp siden jeg kom dit. Det er utrolig som det har bare vokse. Så for at vi trenger å være sammen og stå sammen som søsken, både på godt og ondt, ikke sant? Yes. Og da er det viktig at vi står sammen og er sammen. Ja. Lisbeth, hva kjenner du liksom i forhold til at du gikk jo på, eller har vært på møter sikkert hver søndag, og har du levd liksom i et sånt kristent fellesskap før, eller er det liksom noe du har gjort nå etter å gå på Hallingskarv, eller? Altså, det har ikke blitt så veldig mye, har ikke vært så mye på møter de siste årene, fordi at det har vært en del veldig mye dårlig. Men jeg må jo si at det etter at vi kom på Hallingskarvet, så må jeg si at det har vært virkelig en opptur, altså. Det har vært helt fantastisk. Ja, det er så fantastisk også å være med og jobbe der, og det fellesskapet, det er bare helt topp. Og så er det jo noe med det at når man gir av seg selv, ikke sant, så blir man på en måte selv velsignet også. Mm. Altså, ja, du kjenner roen, du kjenner varmen. Du leker med det du gjør. Alt går så greit. Alt er lett å gjøre når det blir sånt fellesskap. Ja. Alle blir glade. Ja. Og så kommer gjester inn, ikke sant? Og så kan man få lov å være i et vitnesbyrd, og så får man noen vitnesbyrd av gjester som kommer, ikke sant? Som opplever ting. Og så er det stadig vekk nye ting som... Nye folk. Som skjer, ja. Ja, nye folk og kristne og sånn da. Ja, jeg har opplevd mye. Så det jeg tenker på, nå skal vi ha en del ting som skjer fremover. Nå neste helg så skal vi ha en som heter Jan Olav Hansen som kommer opp til vars. Så hvis det er noen som har lyst til å komme opp, så har vi ledige plasser igjen der. Og da blir det gode gamle vekkelsesmøter, sier jeg. Han er en skikkelig frisk pust som kommer. Han jobber på kontaktsenteret i Bergen. Så, han har jeg hørt. Han er knall. Ja. Du var oppe på Hallingskarvet sist du var der? Ja. Han var knall. Han er rett fra hjertet. Så det blir litt spennende å se. Så det er nå førstkommende helg. Og så har vi jo påsken fremover som det skjer ting. Da har vi, dessverre i selve påskeuka, så har vi fullt faktisk. Men jeg sier, er det folk på hytter og sånn rundt omkring som har lyst til å komme på møter, så er dere hjertelig velkommen. Da blir det jo direkte sendinger derfra med Jan Hanvold. Og det blir masse musikk, sang og musikk, og vi kommer til å ha fint fellesskap fremover da. Så det gleder vi oss veldig til. Så, men Lisbeth, du har alltid vært frelst, sa du, og alltid kjent liksom det at du har hatt Jesus i hjertet. Men du hadde en periode i livet ditt som kanskje mange opplever i ungdomstida, hvor det er litt tøft. Er det noe spesielt du tenker på da? Altså, jeg var jo oppvokst i en kristent hjem, da. Ja. Og... Hva skal jeg si, jeg opplevde veldig Jesus da jeg var barn, og i barneårene. Men liksom når man blir tenåring, så liksom så, hva skal jeg si, står man liksom ovenfor valg. Og hva skal jeg si, jeg hadde vel noen år der som jeg liksom
Var på en kryssevei. Mm-hmm. Og, det er mye som lokker og drar, kanskje? Ja, det, var det. Mm-hmm. Ja. Men jeg tok imot Jesus da jeg var 17 år. Mm-hmm. Det har jeg. Kjente du en sånn radikal forvandling i livet ditt da, eller? Ja, jeg kjente da at Jesus var kommet inn i hjertet. Mm-hmm. På en helt annen måte. Mm-hmm. Så da var jeg veldig bevisst og... Ja, vidde hele mitt liv til Jesus. Mm-hmm. Så, men, ja. Men jeg har jo hatt mye, det har jo vært mye motgang senere i livet, og hatt mye sykdom. Mm-hmm. Men jeg har jo fått oppleve det at Jesus har vært der. Han har vært hele, med deg igjen. Vært med meg hele tiden. Mm-hmm. Så det har vært både i medgang og i motgang. Mm-hmm. Så det... Han holder sitt ord. Amen. Det er sikkert også. Elisabeth, vi satt og pratet litt her nå. Du har jo vært syk. Du har jo hatt kreft. Mm. Og man kan, som vi pratet om, at man kan fort bli bitter på Gud og sånn, hvis man ikke får det bønnesvaret som man kanskje ønsker. Mm. Hva er det du vil si til det? Jo, altså, jeg kjenner jo, det har jeg fått opplevd, at det er veldig lett at man begynner å anklage Gud. Mm. Hvis man har hatt mye sykdom og mye motgang, at hvorfor skjer dette meg? Jeg ønsker jo å tilhøre deg, og jeg ønsker å leve mitt liv for deg. Mm-hmm. Det er jo noe jeg har opplevd selv. Og, det som er viktig er jo også å vende seg til han. Sånn som jeg måtte gjøre da, mm-hmm. Det var rett og slett at jeg måtte be om tilgivelse. Mm-hmm. Og så måtte jeg si det at jeg ønsker å følge deg uansett hvordan det måtte gå. Mm-hmm. Så ønsker jeg å følge deg. For det at når man opplever motgang og sykdom, så kommer ikke det fra Gud. Mm-hmm. Det er fra fienden, eller så kan det være egne valg, eller så kan det være rett og slett fra mennesker. Mm-hmm. Det kan være så mye, men det kommer aldri fra Gud. Mm-hmm. Så det er viktig å ikke anklage Herren for noen ting. Mm. For det er ikke den måten heller man kommer fram for Gud. Mm. Med å anklage ham. Man kommer fram for ham med et ydmykt hjerte. Amen. Det er viktig det også tilgi. Jeg tenker ikke bare det også på en måte... overfor Gud, men overfor mennesker, og at man kanskje har noen der også å be om tilgivelse for. Opplevde du det også, eller? At det var andre mennesker som du måtte be om tilgivelse også? Ja, altså det har jo vært mennesker som jeg har måttet bedt om tilgivelse for ting som jeg har gjort. Mm. Og, så jeg har hatt veldig mange runder med meg selv. Mm. Men når det har vært sykdom og motgang. Mm-hmm. Men så. Nå ser jeg bare fremover. Jeg må si det. Jeg ser fremover til livet fremover. Jeg må si det. Men jeg tror det er viktig å prate om det, og at man trenger å ikke anklage Gud for de tingene. For det, som sagt, så er det mange ganger gjerne ting man gjør selv også, som gjør at man kommer opp i de forskjellige tingene. Mm. Ja, det er så sant. Mm. Så, Jomar, har du noe å si til det? Jeg er stum for ord ennå. Jeg tror jeg tømte meg med en gang. Ja. Ja. Alle har vi noen til liksom det med tilgivelse sånn er viktig. Det er, det er det som skal til når du skal, for da får du roa inni deg. Mm. Tilgir du ikke noe, vet du, så... Jeg må jo ærlig innrømme at jeg har ennå den tendensen at jeg ikke klarer å roe meg og gi en tilgivelse fordi jeg sier feil og sånt. Det er lett for å gå i kjøttet. Mm-hmm. Du klarer liksom ikke å balansere på dere der, vet du, når du har vært sånn fri og frank og tenkt på ditt og datt. Mm-hmm. Men når vi blir sammen, så skal vi bli ett da. Mm-hmm. Da tar liksom en liten prosess, har jeg funnet ut. Ja, det gjør det, og jeg tenker på det, men det er ikke lett heller, det er mange ganger jeg opplever selv, ikke sant? At jeg kan ha sagt et eller annet, og så det koster skikkelig å tilgi meg, ikke sant? Også, eller jeg har sagt noe til mannen min, eller et eller annet sånt, ikke sant? Jeg har ikke det, men gud meg godt det er etterpå, når vi har gjort opp. Ja.
Så, så det er... Du får ro inn, ja. Du får en skikkelig ro når du gjør opp. Mm. Ellers så blir du liggende og så grubler og tenker, nei, jeg må vel bare gå og vekk også. Ja, ja. Det heter jo noe som at man skal ikke... Ja, nei. Man er nødt til å gjøre opp før den går og legger seg om kvelden. Når det er til det ektefellen eller sånn, ikke sant? Men jeg tenker også overfor andre mennesker også. At man kan... plutselig så sier man dumme ting og... Man er i forskjellige situasjoner i livet, ikke sant? Og noen ganger så slenger man kanskje litt med leppa som ikke er, er bra, ikke sant? Ja, vi er bare mennesker. Ja, så det, men det med å kunne be om tilgivelse er, er veldig, veldig viktig. Ja, det er det. Mm. Selv om ikke mange som skjønner hva tilgivelse er, da, for det er jo mange av dem som ikke er frelst også. Ja. Da må du bare be om unnskyldning da. Ja, ja, ja. Ja, ja. Vi sier jo tilgivelse, men da blir det unnskyldning. Ja. Unnskyld, ja. For at ja. Jeg har, og det er jo viktig for oss som er kristne også. Også, vi, også mennesker som ikke har fått troa på Jesus enda, de leser også med åpen bok. Ja. Så hvis vi gjør noe gærent, så... Åja, oh, ja. Mm. Var det så kristne ja. De var liksom. Så, ja. Sender jeg deg inn. Så det er viktig. Det kjenner jeg. Veldig godt. Mm. Mm. Men jeg tenker, ja, det, du har jo unger og sånne ting, og jeg tenker på at det sitter mange kanskje der ute også, som har, har barn og sånn, og vi vil gjerne ha med dem på vei nå, ikke sant? Og det som egentlig på en måte også ligger meg på hjertet, det er liksom å få ungene mine med meg, og barnebarna mine med meg, og jeg tenker... Altså mine barn og mine barnebarn skal være lært av Herren. Da er vi liksom over i litt annet, men det er liksom noe som jeg har ligget litt på mitt hjerte. Og jeg har på følelsen at det kanskje sitter mange der ute som ønsker å få med seg familien sin. Og jeg tror at når vi ber, ikke sant, og dere også er jo kanskje et bønnebarn, ikke sant? Du har jo vokst opp i et kristent hjem, så du er jo et bønnebarn, ikke sant? Og som vi pratet om, du visste ikke om kanskje noen spesielle som hadde bedt for deg, ikke sant? Men så plutselig så fant du ut det at du hadde gått på søndagsskolen, ikke sant? Og det har sikkert kanskje vært noen som har bedt for deg. Det er godt mulig. Det kan jo ikke jeg... Nei, men det er liksom... Vi er et bønnebarn, ja. og vi ber for barna våre og barnebarna våre, så våre barn skal være lært av Herren. Og jeg bare kjente at jeg skulle dele et lite vitnesbyrd om akkurat det der, for at jeg hadde en, for noen år tilbake så hadde jeg en sterk opplevelse når det gjelder barnebarnet mitt. Han var ikke mer enn 6 år gammel i den tiden der. Han har ikke vært på noen møter eller noe sånt nå, men jeg ble minnet om denne episoden nå i dag, så jeg vet ikke om jeg bare skal si det, men jeg var på bønnemøte, så tenkte jeg bare skulle, for han var på besøk hos meg, og så tenkte jeg at nå skal jeg bare vise han hvor jeg er, sånn at han, hvis det er noe han lurer på, så skal han, kan han bare få komme til meg. Men saken var den at han hadde lyst til å være med på bønnemøte, han. Og som sagt, han var jo bare 6 år, og jeg tenkte at han har sikkert ikke ro til å sitte der sammen med oss gamle damene og be, men han får nå bare få lov å sitte der. Og så plutselig etter en stund så pirker han på meg, og så sier han, bestemor, jeg må si noe. Nei, tenkte jeg, dette her går ikke, nå ber vi liksom. Da var jeg der, vet du. Ja, men han ga seg ikke, han dunket til meg, bestemor, jeg må si noe, sånn. Ja vel, tenkte jeg, så vi får bare gi ordet. Og så plutselig så bare sitter han, og så begynner han. Du skjønner det, bestemor sin, at det var en gang så var det et brann i et hus, sånn. Og det brant i midten av huset, og det var mange mennesker som bodde på toppen. Og de kom seg ikke ut. Jeg tenkte, du har dette ifra, liksom. Og så han beskrev det så at han malte det for øya på oss. Så kom brandbilen, og de satte stegene ut til huset. Men det manket det såpass fra stegene bort til huset. Så de menneskene som var inne i huset kunne ikke klare å komme ut. Men så skjønner du det sånn at denne brandmannen, han går opp på stegene der, og så legger han seg fra stegene og holder tak i vinduet. Og så kan alle menneskene gå over den og komme seg ned, sånn. Og så ble det stille, og så ser han på oss og sier, du skjønner det sånn at den brandmannen døde, sånn.
Ja, liksom, jo tenkt deg det, sa han. Og han har så å si aldri vært på møter eller noen ting, så sier han at det, den mannen, den ga sitt liv for at de menneskene skulle få leve, sa han. Akkurat sånn som Jesus gjorde for oss. Amen. Amen, og det tenkte jeg, takk og lov, ikke sant? Og så Herren talte til han da om at det var Jesus har gjort for oss, ikke sant? Han har gitt sitt liv for at vi skal få leve, for at vi skal få lov å sitte her og vitne om hva han gjør i livet vårt. Så det er herlig, og da tenker jeg også på det, ikke sant? Og jeg ber, ikke sant? Mine barn og mine barnebarn skal være lært av Herren, ikke sant? Og vi ber om at de skal bli frelst. Og vi må bare stole på at Herren, han har full kontroll. Og når du får det... Jeg bare kjente jeg hadde lyst til å dele det, men nå tror jeg vi skal få en sang igjen. Og så, ja, amen. Amen. Ja, det ser jo nesten sånn ut der oppe nå. Vi har mye snø enda, og vi håper at den snøen varer til påske, sånn at vi får gått litt på ski i påsken på fjellet. Nå får ikke jeg gått på ski, da, for jeg har ødelagt meg i beinet, men neste år kan jeg gå på ski igjen. Så jeg sier at skia mine er ledige, så hvis det er noen som vil låne dem, så kan de det. men det er jo andre ting å foreta seg der oppe. Man kan jo, på Hermon, så ligger like ved siden av der, er det jo badebasseng, så det går an også å dra og bade. Og som jeg sier, vi kommer til å ha møter hver kveld, så er du i nærheten og du bor på hytte i nærheten eller sånt, så er du hjertelig velkommen til å komme ned på møte eller komme ned og spise middag med oss. Eller. Det er kjempeherlig, vet du. Dere kommer til å være på oss i påsken og hjelpe til litt også. Ja. Lisbeth, hva er det du pleier å gjøre der oppe? Jeg pleier også å være med og lage litt mat og vaske rom, vaske opp, ja, forskjellige ting. Bake ostekake. Ja, bake ostekake. Lisbeth baker noen herlige ostekaker, og vi får sikkert smake dem i påsken. Vi må bestille noen sånne til påske, Lisbeth. Ja, du har stort sett ansvar for å ha ordnet til litt kaffe og litt kaker og sånt på kvelden. Vi må kose oss, vet du. Det er viktig. Det er veldig viktig. Vi har det godt på Hallingskarvet. Vi har det godt på Hallingskarvet. Det blir vi bortskjemt til. Ja. Ja, men det er godt å høre. Vi har også flere ting som skjer utover på våren nå. Vi har Jan Dørum, han som vi hørte forkynte Guds ord, han kommer en tur, det skal vi snakke litt mer om senere. Men i pinsen så har vi faktisk en misjonsviken, og det er Jan Eriksen som kommer opp. Og han har sikkert mange hørt om, han har vært innom Misjon Norge mange ganger, og han har jo en boka som heter Fra Hallik til Predikant. Så det tror jeg blir en veldig spennende pinse. Begynner vi jo sommeren da. Vi pleier å ha møter hver dag hele sommeren her oppe på Hallingskarvet. Og vi starter 1. juli med sommerfest i Fjellheimen. Og da er det David og Unn Auke som kommer, som skal begynne. Og det er fra 1. til 6. juli. Så det gleder vi oss veldig til. De skal tale da om fars hjerte. Og det blir veldig spennende. Så det er mye. Maria Evensen kommer også igjen i løpet av sommeren, og Kjell Huseby, han er kjent i evangeliesenter sammenheng i hvert fall. Han kommer og skal ha noen møter med oss, så det er mye som skjer på Hallingskarvet fremover, så du må bare følge med på hjemmesiden vår, hallingskarveok.no, som vi som vi legger ut hva som skjer med forskjellige møter og sånne ting. Hvordan opplever dere det med å ha fellesskap, liksom, enten er vi i peisestua eller i møtesalen? Jeg opplever det som helt fantastisk, jeg må bare si det. Det er en sånn varme, bare man kommer innenfor hotellet og innenfor veggene. Altså. Jeg blir møtt med en sånn varme. Det er så herlig bare å komme opp dit. Altså. Jeg gleder og fryder meg hver gang. Mm. Jomar, du har ikke bare vært på Hallingskarvet. Vi har fått en del ved, det må vi jo ikke glemme. Er det noen som kjenner for at de har lyst til å høgge ved eller å kappe opp ved, så har vi fått en del som vi skal ordne med. Og du har jo vært med å hjelpe til litt der. Det har jeg. Ja. Til gang så. Ja.
Det var jo en del, men det er jo enda mer igjen. Det er mye igjen, så vi trenger faktisk noen som kan komme og være med og hjelpe til oss å få både rydda og... I hvert fall også begynne å ta ned. Mm. Så få tørken. Mm. Det er viktig nå. Ja. Den vi har høgd, det er ganske mye. Ja. Så, det blir... så er det noen som kjenner der ute at de har lyst til å være med og høgge litt ved, så å være ute, og det er ikke hvilken som helst plass heller, for det er faktisk på en fjellgård som ligger oppe i Flom. Og dit skal vi også besøke her, at vi skal ha med oss noen gjester opp dit, og så se hvordan man drev gårdsdrift på gamle måten. Så det også kan være en spennende, har du lyst til å være med opp og så se hvordan det drives gårds på gamle måten. Du kan fortelle litt om den gården. Jeg kan fortelle om gården, ja. Ja. Den ligger ganske høyt opp, like ved foten av fjellet. Mm-hmm. Og det er rett og slett bare utrolig at folk klarer å holde på med det der oppi der, altså. Når du skal slå og hersje oppi der, så går jo bakken sånn. Mm-hmm. Hvordan man klarer det, det kan Gud vette. Og den der ligger i nærheten av Flomsbanen? Den ligger... Ja, du ser Flomsbanen på nedsiden. Ja. Det så vi når vi drev av høgd oppi der, at vi hørte toget gikk der. Mm-hmm. Ja. Så faktisk den helgen, eller 26. april, så skal vi opp og besøke Annelise som bor der oppe, og mannen som driver den gården. Og der er det både lam, de har vel fått lam nå, mm. Og det er en hest der oppe. Og, som går for seg selv. Hæ? En kvit en som går for seg selv, jeg tror var det 30 år han var. Mm-hmm. Ja. Og så er det høner. Ja. Ja. Høner, ja. Og en katt og en hund bør jo være på en gård. To katter. Ja. Og to hunder. Ja. Og så skulle vi at vi skal opp dit og se litt hvordan det driver, og så blir det litt å spise og litt sånne ting. Så det kan, har du lyst til å være med på det, så da er det som skjer da den 26. Ja, det er så herlig og fredfullt, og det er så nydelig oppe. Mm-hmm. Du får se de gamle steinhusene han bygd før, vet du. Ja. Det tenkte jeg meg å få restaurert nå. Mm-hmm. Så få tilbake det gamle igjen. For å få liv i gammelt bruk langt oppå fjellet. Mm-hmm. Så der er det offerstein oppå som fra gammelt av. En stor stein som ligger oppå jordet der. Mm-hmm. Jeg har vist en del bilder på Facebook. Yeah. Så der er det sånn grope de offrer for. Yeah. Så det er masse spennende å se på der også. Ja. Så det er å anbefale å være med en tur opp dit? Det anbefaler jeg på det varmeste. Ja. Og som sagt, da er det noen som kjenner for at de har lyst til å høgge ved, eller kappe ved, eller kløye ved, så har vi. Ja, vi trenger folk til å kappe ved mm-hmm. nå, for det er såpass mye som man er. Mm-hmm. Men neste gang, etter høsten, så må det legges ned igjen. Ja. Det er herlig oppe der. Ja. Lisbeth og Jomar, det var kjempekoselig at dere kunne være med. Det er moro å høre vitnesbyrd til folk, synes jeg, hvordan folk har blitt frelst.